so it's obviously ready to race. Bra start genom Nysrö. Nysrö sticker på Sveinsvik. Fort inn mot asfaltpartiet Søndre Svinger nå, og nå blir det spennende å se tidene nå, kontra I stad, Fredrik Kvisrud, Frode Leivold, Sander Engsvik, og Steffen Resta. Og det blir rastet. Ja, og la oss tro det bare fortsetter å gjøre det, og det tilsynet at det gjør det nettopp det. I nå skal klokka fortelle oss det en gang til. Brått greier på å svare her, ja. Oi, ja.